Nei, jeg tror ikke at jeg er gal. Jeg tror ikke engang at det er noe som heter galskap. Nei, det er ikke noe som heter galskap. Det er sånn at mennesker har forskjellige uttrykksformer alt etter hvordan livet mitt og dette er. Det finnes forskjellige måter å vise redsel på. Det kan være gråt, det kan være mange andre måter, det kan være sinne og så videre og så videre. Men galskap? Nei. Men hvor vil jeg så i dag på denne dagen her? Jo, jeg har jo sagt noen ganger nå underveis de siste dagene at det finnes flere måter å bli kjent med Gud på. De var jo heldige, de som levde på Jesus si tid, for de kunne se Gud i mennesket Jesus. De kunne også se og oppleve Gud sitt rike. Altså fravær av sykdommer, fravær av sult, fravær av ondskap. Ja, glimt inn i Guds rike. Men det handler altså om hvordan kan jeg og du her og nå bli kjent med Gud. Jo, det er jo denne boka da, denne Bibelen, som finnes i utallige utgaver. Og hvis du strever med å lese, har dysleksi eller av andre grunner strever med å lese, så finnes Bibelen som lydbok i søkk og kav. Ja, og jeg har sagt før, og andre har sagt, så jeg har lært, jeg har ikke funnet på det av meg selv, at det kan være lurt å starte med Markus si bok. Markus sitt evangelium. Den er kort og rett på sak. Jeg hørte i går et intervju med en mann som etter hvert var blitt kristen, og han sa det at han måtte lese den boka 4 ganger før den rørte ved hjertet hans. Det går ikke an å forstå det som står i Bibelen med hodet. Man må lese med hjertet. Ja, akkurat. Slippe Gud til under huden. Ok, så det er noe det ene, det å lese i den boka, eller høre på lydbok. Det andre er det å snakke med Gud. Og der er det kanskje noen som vil antyde at det er jo galskap. Altså når jeg sitter der alene hjemme i sofaen min og snakker høyt eller inni meg med noe som ingen kan se, og det gjør jo ikke ondt, noe særlig bedre at det er noen som mener at hele denne greia bare er tull og vas, og i det hele tatt en fullstendig avsporing. Og så er jo spørsmålet, ok da, jeg skal prøve å snakke med Gud, men jeg tror ikke han kommer til å svare meg. Nei, men da må man gi litt tid, sånn at Gud får tid til å svare. Så må man på en måte huske å ha slått på mobilnettverket, som for så vidt alltid er slått på. Den hellige ånd, du vet. Ja, ok. Jeg skal i dag, så skal jeg fokusere på en bønn som noen har skrevet ned. Og den høres ut om en trend sånn som det her. Jeg starter ofte med kjære Gud, eller kjære far. Ja, og denne bønnen her, den starter sånn. Allmektige Gud, du er min styrke. Du gjør meg i stand til å gå på høydene, til å vandre med deg i ditt velsignet nærvær. Jeg innrømmer allikevel at noen ganger så føles det som om jeg knapt kan ta et nytt skritt på denne lange reisen oppover. Når jeg ser fremover, så ser jeg bratte fjellsider som ser ut som om jeg aldri skal komme opp. Allikevel så vet jeg at du alltid er med meg. Du holder meg i min høyre hand. Du leder meg med dine råd. Du hjelper meg å finne ut hvordan jeg best skal kunne håndtere disse høydene. Selv om reisen med deg er utfordrende, til og med nærmest grusom til tider,
så er den så uendelig mye mer enn en utholdenhetsprøve. Det faktum at du går med meg, det kan utløse glede i møte med selv den vanskeligste klatretur. Så jeg vil være på utkikk etter all den gleden som du har forberedt for meg. Så uansett hva jeg oppdager, så er den største skatten for meg å kjenne deg, Gud. Du, min kjæreste venn. Jeg brukte å tenke at disse høydene, det skulle liksom være en fjelltopp jeg skulle klatre opp på. Men når jeg snur meg og ser meg tilbake og ser på hvor reisen startet, så kan jeg se hvor langt jeg er kommet allerede. Når jeg tar meg tid til å roe ned og slappe av og se med kjærlig blikk på deg, så kan jeg fornemme den herligheten og den velsignelsen som du omgir meg med. I Jesu navn. Amen. Det kan stå som et eksempel på en samtale med Gud, der jeg gir uttrykk for at Gud utfordrer meg til å gjøre ting som jeg i utgangspunktet tenker at nei, det går ikke an, det er umulig, det får jeg ikke til. Og så er det som at Gud utfordrer ikke hverken meg eller deg til å gjøre større eller vanskeligere ting enn han vet at vi vil klare når vi har han med på turen. Ja. Og da tenker jeg på blant annet disiplene som hadde lagt ut i båten, og det ble dårlig vær, og etter hvert så ble de livredd, og Jesus han lå altså og sov bak i båten. Og da fikk de erfare at Jesus hadde ikke sendt dem av gårde i båten hvis det hadde blitt for vanskelig, blitt farlig for dem. Så de fikk nå resten av livet igjen etter hvert, og han talte jo da til havet, sjøen, som roet seg ned øyeblikkelig. Og når jeg ser tilbake til det rommet på Harstad sykehus, der jeg møtte den dama som viste glede til tross for alvorlig sykdom, og hadde Bibelen liggende på nattbordet sitt, og hun dro meg ned til seg og skremte vettet enda mer av meg, og så kviskret meg i øra og sa det at jeg vet hvordan det kommer til å gå med det. Og to uker etterpå tok jeg et aktivt og bevisst standpunkt i forhold til dette med trua mi. Og ser hvordan veien har vært i alle de samme årene. Der jeg i større eller mindre grad har hatt Jesus tett ved siden min. Tett ved siden min går Jesus, ja. Så har jeg lært mye underveis. Men jeg har allikevel bare så vidt skretsja i overflata i mitt forhold til Gud og all den visdommen som han har på lager og som jeg har lyst å suge til meg av. Så, vær frimodig. Ta en liten prat med Gud. Hvis du synes ting er vanskelig og flaut, så fortell han det. Be han om å hjelpe deg med det. Ha en velsignet flott onsdag.